immer. Ja, die größte. I don't need butt off. Shit. Ja, det er bra. Ligger bak... Herlig, herlig. Bak kassa. Fin fisk, det. Hei! Nå har vi fått 3-4 fisk i båten for et lite øyeblikk. Nå er han børre desperat. Så han skiftet pilk. Jeg tror du har hatt på 3 pilker nå på et lite øyeblikk? 5. Vi ser det bedre. Jeg jogger meg blytungt. Han tok meg en gang. Ja. Satt ned, og skulle akkurat stoppe stenen. Og så bare var han der. Han har ikke rikket seg en meter enda. Å fy faen! Han har tatt det på jiggen, og... Å, fy f***! Hvorfor var det, eller? Det er rått, altså. Har du noe med en vann stor, Børre? Det er så herlig. Tok han igjen, du? Det ligger ved siden av, så biter fisken. Ja, det skjønner vi godt. Det her er god ute på bygrunna i skikkelig drit vestlandseier. Det har nå blitt bra med fisk, så det var nå verdt det. Er du fornøyd? Jeg er fornøyd. Er du? Ja, jeg er veldig fornøyd. Nå er klokka så vidt passert 6. Er du klar, Melissa? Veldig klar. Ja, litt trøtt. Hva som skjer, Askevold? Nå er det en sværing på her. Helsike. Hei, hei. Steik. Den her er tom. Helsike. Nå bøyer det seg godt her. Nå har vi 2 mann som står fremme og drar fisk. Oi, oi, oi!
Hva er det som skjer, Mar? Nå er det damene sin tur. Damene til aften? Ja. Det er i hvert fall litt aggressivt. Fisken bare satt av gårde. Tok 8-10 meter med en gang. Det må jo være litt størrelse på dette da. Nok en flott torsk. Knallbra kroket. Helt ute i munnviken. Rundt 12, tenker jeg. Fantastisk bra. Svært hove. Det var veldig gøy. Nå kan vi i hvert fall ikke gi opp. Selv om værguden ikke spiller på laget i det hele tatt. Her er rimelig rått i startmørket, rett utenfor Ålesund by. Magisk. Og nå står det altså fiske fra 55 og ned til 65 meter. Eller helt ned til bunn, faktisk. Det er snakk om store mengder med fisk. Det var den største fisken, men den var... Det er da en torsk. Jeg går. Kom igjen! Spruta ut av buken han kom opp med. S*** i morgen, jeg tror han var glad for å se meg.